Dawa på norsk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Hvorfor bruker muslimske kvinner hijab? Hvis du har kommet over en muslimsk kvinne som har på seg et skjerf hijab, og du har lurt på hvorfor hun bruker det, er svaret her. Hvis du er en muslimsk kvinne og vil vite fordelene med å bruke hijab, er svaret her. Hvis du er en muslimsk kvinne som bruker hijab, og du vil bli påminnet om hvorfor du bruker den, her er din påminnelse. Den muslimske kvinnen iført hijab, skjerf eller slør har blitt et globalt fenomen, og det har vært en stor økning i den siste tiden av kvinner i hijab som har deltatt i det vestlige samfunnet eller dukket opp i media. Det er viktig å forstå årsaken bak bruk av hijab, slik at misforståelser kan avklares og at muslimske kvinner kan føle seg komfortable og velkomne i hijabene sine. Muslimske kvinner i hijab fortjener å bli forstått, respektert og beæret for deres mot til å ta valget om å følge en kleskode som anses som uvanlig og uakseptabelt av sosiale standarder. Hva er en hijab? Hijab eller skjerf er et klesplagg muslimske kvinner bruker for å dekke seg når de er utenfor eller i nærvær av menn som ikke er en del av deres nærmeste familie. Ordet hijab, arabisk, er nevnt i Koranen. På klassisk arabisk brukes ordet hijab som en barriere eller et gardin. Imidlertid blir det i moderne tid vanligvis brukt til å referere til sløret som muslimske kvinner bruker som en del av den islamske kleskoden. Hvorfor bruker muslimer en hijab? Før Allah snakker om hijab for kvinner i Koranen, snakker Allah til oss menn. Allah sier i Koranen: Si til de troende menn at de må holde sine blikk senket og vokte sine kjønnsdeler. Dette er mer rent for dem. Sannelig, Allah er vel underrettet om alt det de utfører. Koran kapittel 24, vers 30. Hijabene bæres av muslimske kvinner som en lydighet av Guds befaling i Koranen. Der Allah, Gud sier. Allah sier i Koran: Og si til de troende kvinnene at de også må holde sine blikk senket og vokte sine kjønnsdeler, og ikke vise sine forskjønnelse, unntatt den delen som er synlig av seg selv. Og de må trekke sine hodeslør og sjal over sine bryst, og de må ikke vise sin forskjønnelse til noen. Koran kapittel 24, vers 31. Dette koranverset er et av mange bevis for hvorfor muslimske kvinner bruker hijab. I dette verset ber Allah de troende kvinnene om å bære hodeplaggene over brystet. Ordet khimar, arabisk, blir nevnt, som er kjent på klassisk arabisk som et klesplagg som dekker hodet og en del av kroppen. Før åpenbaringen av dette verset ville muslimske kvinner på profeten Muhammeds tid, fred være med ham, ha sine khimarer og kaste den bak ryggen, som lot en del av kroppen bli utsatt. Koranen informerte de troende muslimske kvinnene om å ta khimarene sine hodetrekk og kaste det over brystet i stedet for å dekke hele kroppen. Når muslimer adlyder Guds befalinger, blir de belønnet og tjener hans evige glede. Derfor bærer muslimske kvinner hijab som en handling av kjærlighet og lydighet mot sin skaper. Hvorfor bruker muslimer et niqab, ansiktsslør? Noen muslimske kvinner har ansiktsslør, også kjent som en niqab. Niqab dekker hele kvinnens ansikt, unntatt øynene. Å ha på seg et slør over ansiktet er anerkjent av muslimske lærde som en sterk anbefalt tilbedelse, mens andre muslimske lærde anerkjenner niqab som en obligatorisk handling for tilbedelse, akkurat som å bruke hijab. Tvinges muslimske kvinner til å bruke hijab? Muslimske kvinner bør ikke bli tvunget til å bruke hijab. Snarere bør man forstå viktigheten av å adlyde Allah. Når en muslimsk kvinne bærer hijab med den hensikt å behage Allah, blir hun belønnet for sitt offer og lydighet mot sin Herre. Som et tillegg til det ovennevnte er det 5 grunner til å hjelpe deg med å forstå hvorfor muslimske kvinner bruker hijab. Nummer 1. Som et beskyttende skjold. Alle kvinner ble skapt vakre, og islam oppfordrer kvinner til å skjule skjønnheten sin og beskytte seg mot å bli seksualisert eller objektivisert og feil fremført. Hijab beskytter kvinnen mot å bli bedømt etter hvordan hun ser ut, og lar henne respekteres og hedres for den hun er.
Det gjør at kvinnen kan skinne gjennom med sin fantastiske karakter, personlighet, intellekt og dyktighet, uavhengig av hvordan hun ser ut eller hvor bra kroppen hennes ser ut. Nummer 2, som et tegn på lydighet mot Gud. Muslimske kvinner bruker hijab fordi de tror at Gud har instruert dem i Koranen om å bruke den når puberteten er nådd. Så det er rett og slett et middel for å oppfylle et av Guds bud i henhold til den islamske troen. Hijab er et tegn på en kvinnes islamske tro, omtrent som et flagg eller et banner. Nummer 3, som en handling av beskjedenhet. Bruk av hijab er en måte som en kvinne kan vokse i sin tro når hun legger ut på sin åndelige reise for å få nærhet til Gud. Muslimske kvinner bærer hijab i rådet fra profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Modesty is a branch of faith. Beskjedenhet er en gren av troen. Sahih al-Bukhari nummer 9, bok 2, hadith 2. Beskjedenhet kan uttrykkes på mange forskjellige måter, og hijab er en av dem. Det er renere for hjertet å bruke hijab som Allah subhanahu wa ta'ala nevner i Koranen. På Guds råd antas det at bruken av hijab gir en kvinne et middel til å få renhet i hjertet. Nummer 4. Det er en handling med stor dyd og rettferdighet. Å ha på seg hijab kan bety å følge fotsporene til fromme forgjengere som kone til profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, som ble forskrevet av Gud for å dekke seg med klærne sine og skjule skjønnheten, slik at den ville beskytte dem mot skade. Nummer 5. For belønning av paradis. I Koranen har Gud lovet de troende kvinner paradiset. Muslimske kvinner kan velge å uttrykke sin tro gjennom hijab, og det er veien de søker for belønningen av paradiset. I Norge varsler Sylvi Listhaug en strengere integreringspolitikk. Frp vil blant annet ha forbud mot barnehijab. Angående dette så vil jeg bare si at dem som tvinger hijab på kvinner, er ikke noe bedre enn dem som tvinger det av kvinner. Begge parter her tar retten fra kvinner om å bestemme selv. Noen kvinner bestemmer selv å gå med hijab, mens andre ikke gjør det. Allah sier i Koranen, det er ingen tvang i islam. Koran kapittel 2, vers 256. Måtte Gud gi menneskeheten forståelse og toleranse for hverandres tro og valg. Måtte Gud velsigne og beskytte kvinner som velger å bruke hijab, og la andre kvinner følge i deres fotspor. Amin. Med dette så takker jeg for meg inntil videre. Wakhiru dawan alhamdulillahi rabbil alamin. All lovsanger og takk til Allah, universets herre. Amin, ya rabbul alamin. Takk for at du så på. Husk å abonnere, like og dele kanalen videre.